Hallo folkens, det Mattboksen Marte her, og i dag spiller jeg skikkelig koselig spill. Vi må tydeligvis ta fil 3, siden de andre var... Det var litt joks, Marte. Vi kan gjøre det etterpå, eller når jeg ferdig, hvis vi... Vi kan endre norsk. Å, jeg ble igjen, ja. Det ikke så farlig. Det var bra, da. Ja, det blir stemmingen. Vi skal spille Yoshi's Woolly World til Wii U, veldig koselig spill. Ja. Der vi Yoshi, i ullform, annen hver hva. Og annen hver sånn, ja. Velkommen til Kraftøya, et lite sted i midten av den... Håndlagde havet. Livet her for Yoshi'ene er ikke noe annet enn fredfullt og... Eller... Det hadde vært ingenting, men fredfullt og... Helt til hva? Nå er vi spente. Hva skjer? Oi! Er det Kamek? Du, jeg lo, jeg vet hva du lo av. Det så ut som noe helt annet, ikke sant? Det var skikkelig gøy. Åh, det er meg. Okay. Hallo, lille Yoshi! Jeg er sorry for å droppe inn på dere så plutselig, men jeg må gjøre dere alle inn til Jarn, nei, Ull nå. Takk! Og sånn... Ble den... Dette garn, forresten. Åja, garn, jeg stemmer det. På denne tiden så kommer jeg til å være her til lunsj. Kom igjen, jeg er opptatt. Alle skal bli til garn. Hvor vanskelig er garn? Det ble sånn, jern, men det er garn. Oi, de gjemmer seg i garnet. Var det hvit du? Å nei, du, jeg vet at du liker Mumu, Yoshi. Mumu er best. Mumu er din favoritt, Yoshi. Kamek da. Så stor den har blitt. Det blir bare nok. Vel, jeg får vel komme tilbake nå da. Toodles. Oi. Kamek, nei. Kamek. Nei. Nye. Ikke våg deg, Kamek. La meg slikke deg. Du har kommet på nå. Hva det? What did you have for breakfast today? Lunch. Nei, det var breakfast. Hva var det det var? Eek! That's quite... Det er nok! Jeg har hatt det med dere plagsomme Yoshi'er! Åh, det kommer til å bli så høyt og fint, se der! Åh, husker du det døds... Den dødskriken? Dødskriken og den skikkelig høye Kamek'en. Ja. Åh, fantastisk. Åh, Kamek mister litt sånn jern, garn utokring. Mist mer. Mist mer. Mist Mumu. Mist Mumu Yoshi. Marte elsker Mumu Yoshi. Ja, Mumu er best. Ok, du kan starte. Ok. Det er fremdeles håp. Kamek flyr vekk, men han mister litt garn. En veldig viktig Yoshi... Eller et veldig viktig Yoshi-møte blir holdt. Jeg skulle snakke! Hva skal du si? Hva skal jeg gjøre for å få det? Ja, jeg må... Fort etter den! Skrekkelige tryksteren! Hva da? Og så et nytt, stort Yoshi-eventyr begynner. Vil de klare å strikke sine venner tilbake igjen? Forover, Yoshi-er! Forover! Og jeg sliter med å oversette i dag, altså. Ja. Det er nesten som deg i går. Ok, så nå er vi Yoshi. Jeg er blå Yoshi, Martha er rød Yoshi. Ja. Og så er det en garn her, og så er det en hytte og sånn. Vet du hva? Hva er dette? Nå skal jeg bare sjekke om Amiiboene allerede er scannet igjen, for det hadde vært veldig kjekt. Det hadde vært veldig kult. Ser ikke sånn ut? Nei, ok. Men det gjør vi i neste episode, fordi uansett må vi være de vanlige Yoshi'ene først. Også i neste episode så kommer vi til å scanne inn alle Yoshi'ene. Nesten vi kan se på alt det, altså. Ja, alle Amiiboene. Og da blir de til Yoshi'er. Ja, det er skikkelig kult. Det blir sånn Yoshi Mario, for eksempel. Vi kan speede det opp. Vi skal gjøre det. Sånn 500 ganger. Ja, men hvor skal vi igjen? Vi skal... Åh, vi kan løpe rundt borte. Verden 1. Oi! Ok, så alt er laget av ull i denne verdenen. 1 igjen! Ok, co-op start. Åh! Nå kommer jeg på noe som du liker veldig godt. Power of Grandpound? Ja! Yarn Yoshi takes shape. Åh, vi kan se på disse gøye tegningene. Ja. Husker vi så skikkelig masse siste gang? Det var gøy. Det var dritgøy. Flowers and yours! Yes! Du spiste meg! Åh. Åh. Ok. Takk.
Det, jeg satt pris på det. Du klarte å bli tatt av det. Jeg glemte hvordan jeg spiller, da. Ja, jo! Ok, vi fikk tak igjen. Vi må samle alle collectiblesene, folkens. Ja. Vi har tenkt å i hvert fall, ta alle... Jeg skal ikke ta den. Jeg har liksom tenkt å i hvert fall ta... Hvordan gjør jeg det der igjen? Jeg trykker på B. What? Hvordan... Å, X er det. X er det. Au. Døde du? Ja, jeg ikke vant til å spille med denne kontrollen her, ikke sant? Nei, vi pleier å være omvendt. Jeg pleier å være gamepad, og så pleier Marte å være den her, egentlig. Så vi må ha flyttet på et eller annet tidspunkt. Jeg må det, men det bare at gamepad må lade nå. Men du! Jeg har lyst til å drepe han her, kanskje vi får noe for det. Ok, X er sånn her, og så må jeg bare trykke X igjen for å... What? Jeg får ikke til! Ja, jeg må sikkert det. Får du til, eller? Jeg merker at det lenge siden vi har... Ja, jeg fikk det til! Og så, er det ikke bare å ta en sånn her for grandpaen? Jo, det var det. Ok, ting kommer tilbake nå. Ok, vi begynner... Skal vi gå ned her, eller? Ok. Nei! Jeg går opp igjen! Eller... Det er kanskje ikke... Det går bra. Det er kanskje ikke så krise. Nå har vi... Kan jeg bruke deg, eller du bruker meg, som ball? Og ta han der? Gud, da kommer han til å dø. Er det noe spennende der inne, eller? Siden at han var der, liksom? Jeg tror ikke det var det. Jeg tror ikke det ser ikke sånn ut. Tror du ikke det var noe der, ja? Nei, kanskje ikke. Nei, det er nok ikke det. Vi kan jo ta den der, da. Ja, det kan vi. Ja, nå mister jeg shyguyen min, tror jeg. Det var ingenting der, tror jeg. Ok. Åh, først i ullen! Ja! Jeg tar den der også, ja. Vet du hva, er det ikke her borte der noe hemmelig, eller er det ikke her? Nei, det er ikke her. Nei, det er litt lenger bort. Åh, de der! Ja! Dem, ja. De der. I sånne spørsmålstegnblokker så pleier det å være hjerter og sånn. Og så får du bedre score hvis du har liksom maks hjerter. Maks hjerter. Hjerter. Sånn. Hjert. Her er det noe hemmelig! Det er det. Hvis du ser noen mjuke vegger så er det bare å dytte dem, for da er det en sånn egen hemmelighet. Yep. Og så må vi prøve å få tak i alle pengene også. Er ikke den? Jo, for da kan vi få alle stampsene. Ja. Det må vi nesten. Det må vi... Men det viktigste er at vi får alle blomstene og alle jarnene. Jarnene er det viktigste. Ja. Fordi da kan vi jo få... Da får vi kule ting! Da får vi kule yoshier! Jeg tror jeg husker hvem som var her. Det var litt kjedelig, men... Vi må starte et sted, ikke sant? Åh! Jeg tror Mumu er den første! Nei. Nei, jeg tror det er sånn solsikker yoshi. Ja, det er det. Mumu er på fjerde nå, tror jeg. Stemmer det. Da tror jeg vet hvem du skal være. Mumu yoshi. Ja, den er forsøksen, så... Checkpoint! Åh! Hjelp du! Hjelp! Ok. Au! Det er sikkert noe kult her nede. Det kan hende. La oss se. Åh! Så masse sånne ting! Åh, yay! Vent, men... Åh, ja! Jeg skjønte ikke helt hvordan man skulle komme seg dit, men du fant det ut. Ok, vi venter litt med å gå ned. Åh, nei, det røret er bare sånn ekstra... Ja, det er det for seg der. Ja. Ok, der var det hjerter! Ok, jeg er nesten fullt. Det er noe sånn. Og hva er det her da? Oi! Åh, stor gave! Jeg var glad for den gaven. Jeg også. Det var en ganske hyggelig gave. Kjempehyggelig gave. Hvordan gjorde du det her? Trippa. Ja, jeg gjorde sånn. Jeg trykte på, men det skjedde ingenting. Jeg må ha litt yarns. Ta litt yarns. Ta så mange yarn du trenger. Du holder unna, så bare tar du ut. Ok, jeg skal gjøre det. Jeg skal stå her. Sånn! I'm good. Det er det, vet du. Er det ikke noe nede der da? Nei, det er samme sted, tror jeg. Ja, det er det, tror jeg. Vi satser på det. Du har ikke dødd enda da, så det... Åh, ikke bruk meg. Bruk et egg. Jeg tar ikke sjanse på at du bruker meg. Du er så flink! Yay! Husk at det er en sånn hemmelig greie. Ja, jeg tror det vi glemte bort en gang. Vi fant den ikke, men det er ikke her. Det er på en senere solsikker. Jeg tror det er på den siste omtrent. Det er den her oppe da. Enda en gave! Åh, yes! Ok, bra. Vi er en route. On route. Nei! I rute? Oi, det var nesten. Ja, liksom sånn... En rute, jeg tror det er sånn fransk eller noe. At man liksom er i rute, sånn der on route eller noe. Eller så er det et annet språk. On route er engelsk. Ja, det er kanskje det. Nei, men en, det skriver som en rute. Åh, jeg fant den. Jeg tror det er her. Åh, det var bare masse penger. Men vi får sikkert noe som tar alt. Det pleier å være sånt. Nei, det var ikke det. Det var bare for stamps. Den er helt nederst, og til langt. Åh, ta resten i hjertet. Eller, først begge to får, eller holder vi et en for, er det ikke det? Jeg tror holder vi et en for, ja, ok, bra. Du holder et en for maks hjertet. Det er noe her da, hva er det? Åh! Åh, vent! Ta det der du, så skal jeg ta, eller, ja. Jeg så det var en hemmelig ting her, skjønner du. Ja.
Så går vi hit først, og så går vi opp igjen der og tar den tingen. Ja, det gjør vi. Yes, det fikk vi alle, folkens! Da betyr det at vi får en ny Yoshi. Det var kjempevanskelig å få tak av alle de. Der, jeg tror det den siste blomsten. Det tror jeg jo. Det var det, vet du. Nå har vi samarbeidet skikkelig bra, folkens. Å, alle stemsa. Å, vi fikk det! Ja. Å, fantastisk. Er det ikke løpknapp, eller løper han seg selv? Han løper han seg selv, er det ikke det? Jo. Jo. Men det bare at i overworlden, så kan han be for å snakke. Be for å løpe, mener jeg. Be for å løpe. Be for å snakke. Og jeg savner det spillet, det var skikkelig koselig. Det er skikkelig koselig. Vi spilte det i fjor på den engelske kanalen, det ble faktisk veldig bra. Vi fikk ikke alle... Jo, fikk det, fordi jeg hadde fulgt med hjerter, men du hadde ikke det. Ja, nei, det jeg mente, vi fikk ikke bonusbane. Nei, det gjorde vi ikke, eller fikk bonusbane, men vi spilte ikke en av dem. Nei, det ikke det jeg sier. Hva da? Sånn når du får en sånn... Å ja, sånn ja, ja, nå ja. Jeg skjønner hva du mener. Ja. Da skjønner jeg hva jeg snakker om. Åh, Power Barge! Åh, den er kjedelig. Tror jeg det var. Ja, men den får først er kjedelig. Jeg husker ikke hva man gjorde engang, jeg. Ja. Åh, hvilken Yoshi er det? Du. Det er solsikke Yoshi. Da fikk vi med oss en Yoshi. Gjorde vi. Blomster Yoshi. Blomster Yoshi. Ok, kult. Og da går vi videre til neste bane. Som ser ut som en... Et springtre. Som er skjøyga i hoppegå. Ja. Men ok, folkens, tusen takk for å se på denne videoen. Og i neste episode så skal vi ta 1-2. Ja. Og da må vi tilbake til Craft Island, for da har vi en jobb å gjøre. En veldig stor jobb. En veldig lang jobb og stor. Ok, men tusen takk. Så da ser vi dere senere. Ha det bra. Ha det.